Hei, jeg heter Lars-Jørgen Fjell, og jeg 23 år. Det ikke noen poeng å bli nummer 2 når man kan bli nummer 1. Jeg turner for Elverum-turen og landslaget. Hva skal jeg gjøre? Min beste turnprestasjon nordeuropeisk mesterskap i 2012 i Skottland, hvor jeg kjørte en feilfri konkurranse og slo ny personlig rekord i allround. Mine favorittapparater ringer og frittstående. Forbildet mitt Marcel Nyggen fra Tyskland. Og fett size. Mine beste turnminner, det landstorstevne i Kristiansand i 2009, hvor jeg ble norgesmester og tok kongepokal i mangekamp. Og et annet veldig bra minne nordisk mesterskap lag i 2010, hvor vi vant. Ja.